Velkommen til webinar med Naturvernforbundet. I dag så har vi invitert dere inn for å snakke om kommunevalget. Og vi spør, kan kommunevalget redde norsk natur? Grunnen til at vi stiller det spørsmålet, den viktigste grunnen er at det meste av naturen vi har i Norge er i en kommune, viser det seg. Det er også sånn at om vi skal klare å unngå, komme oss ut av den naturkrisa og den klimakrisa vi står i, så vet vi at et av de viktigste virkemidlene for det er å ta vare på den naturen vi har. Et annet viktig virkemiddel er å gjenopprette natur vi har ødelagd. Og når vi setter her sammen, det at natur i veldig stor grad er ute i en kommune, og det at det er veldig viktig både globalt og lokalt å ta vare på den naturen vi har, så sier det seg selv at naturkampen blir den viktigste i denne valgkampen. Derfor har vi laget webinar i kveld, og vi kommer til å følge opp med en del fakta og materiell, både til våre aktive, og til miljøbevisste politikere og andre som vil bidra til å løfte natur og miljø i denne valgkampen. Men det vi skal gjøre i kveld, det er at vi skal få høre fra Nicolai Winge, som sitter her, som jobber i Holt og Winge, et firma som har nå etter hvert fått ganske masse erfaring med både lovverket og hva det er mulig for kommunen å gjøre, og en del erfaring med å snakke med folk der ute som sitter i et kommunestyre. Så du har en god oversikt over hva folk tror de kan gjøre, men også hva det er mulig for politikere å faktisk gjøre om de vil det. Vi har tenkt til å snakke om fire tema i dag, og det er planvask, som vi skal få høre mer om snart. Hva er det å ha mot og selvtillit til å si nei? Vi skal høre litt om vilkår og bestemmelser, og vi skal få høre om hvordan man kan opprette verneområder til lands og til vanns. Vi skal få høre fra Nicolai, men vi skal også få en liten samtale underveis mellom det og vår leder Truls Gullofsen, som snart skal få ta over denne stolen. Dere som ser på, vi vil gjerne høre fra dere. Og det kan dere gjøre ved å kommentere i kommentarfeltet under denne live-feeden om dere har innspill, tanker, betraktninger, men veldig gjerne også spørsmål. Så alle spørsmål dere måtte ha til enten Truls eller Nicolai underveis, still dem gjerne i chatten, og så skal vi følge med, svare på noe underveis, og også plukke ut til slutt, sånn at vi håper vi får en liten sesjon der vi kan svare på en del av det som dere måtte lure på. Kos dere! Takk! Og så ses I og dere etterpå. Nå skal dere få høre fra Nicolai og fra Truls. Da vi på lyd igjen og bilde igjen. Beklager den lille tekniske feilen. Det var ikke samsvar mellom den presentasjonen som vi hadde på veggen og den presentasjonen som dere fikk se. Og i og med at vi nå her i Naturvernforbundet har Nicolai Winge fra Holt og Winge på besøk for å lære oss om de fire mest geniale kommunalpolitiske grepene som alle kommunepolitikere og alle aktivister trenger å vite for å kunne bruke det verktøy som finnes for å verne natur ute i hele Norges land, så tenkte vi at det var verdt å vente på å få presentasjonen ordentlig opp. Så tusen takk for at dere har tålmodighet, og Nicolai Winge, tusen takk for at du her. Og da gir jeg ordet til deg. Kan kommunevalget redde norsk natur, og hva mulighetene i plan- og bygningsloven? Tusen takk. Tusen takk, Truls, og tusen takk for invitasjonen. Og dette et kjempespennende tema, og jeg synes det aller først har lyst til å berømme Naturvernforbundet for å ta opp dette. Fire tips til lokalpolitikerne, og som handler om hvordan da kommunene kan bruke lovverket, for det handler om i stor grad, til å treffe beslutninger som i større grad ivaretar naturen enn det som kanskje har vært tradisjonen til nå.
Det som jeg har tenkt skal være min rolle her, det å gå gjennom de fire tipsene dere har fremmet, og si litt om de ut fra et juridisk ståsted. For det som helt sikkert at det en jungel av paragrafer der ute, og det her det viktig å, å kjenne da det rettslige handlingsrommet, og samtidig også kjenne hva, hva begrensningene der ute. For det lett å tro feil i denne jungelen av paragrafer, og, men det som helt sikkert, det at kommunene stort sett har videre handlingsrom for å ivareta naturen enn det lokalpolitikerne klar over. Det vårt inntrykk når vi ute og snakker og holder foredrag for kommuner, som vi nesten hver eneste dag, og at de ikke kjenner til det vide handlingsrommet kommunene har for å treffe beslutninger som kan gjøre noe godt for nærområdene og naturen. Det jeg har tenkt å gjøre at jeg skal gå gjennom de fire tipsene deres og snakke litt om hvilke rettsregler det som ligger til grunnlag for disse virkemidlene, for det det handler om. Og jeg skal også prøve å forklare hvor grensen går med juss og politikk når vi snakker om disse fire tipsene. Og så tenker jeg at vi tar en liten pause etter hver av disse gjennomgangene, og så tar vi en liten samtale. Og før jeg går i gang så vil jeg si at det plan- og bygningsloven som den viktigste loven for miljøet, og det den loven som inneholder de viktigste verktøyene for, som kommunepolitikerne trenger for å ivareta miljøet. Og det jo viktig å kjenne til, fordi mange omtaler plan- og bygningsloven som en utbyggingslov, andre omtaler plan- og bygningsloven som en miljølov, og ingenting riktig. Plan- og bygningsloven egentlig en sektornøytral lov. Den ment å sikre at alle hensyn og interesser har lik mulighet til å bli ivaretatt. Men det som viktig å merke seg at de beslutningene som treffes i medhold av plan- og bygningsloven har så enormt stor betydning for naturen, slik at vi kan si, som det står i overskriften på denne artiklen her, at plan- og bygningsloven kanskje ikke den viktigste miljøloven, men den viktigste loven for miljøet. Og i det ligger to ting som viktig å kjenne til, at plan- og bygningsloven gir kommunene meget vide fullmakter til å treffe beslutninger om hvordan arealene skal og ikke skal brukes, og da, som lokalpolitiker, så må man da sette seg inn i loven før man med å treffe beslutninger, fordi man treffer beslutninger som har betydning i flere generasjoner i fremover. Jeg begynner med tips nummer 1, som dere kommer med, og dere tar opp et meget nytt begrep, som egentlig ble lansert i fjor sommer, og det dette med planvask. Vask bort utdaterte utbyggingsplaner. Tipset deres. Og det jeg tenkte å snakke litt om før vi tar en liten prat, hva ligger i dette begrepet planvask. Og det kommet opp i de siste årene, eller siste tiden, etter Nina blant annet har avdekket at det utrolig mye tomtereserver i norske kommunale arealplaner. Halvparten av det kommuneplansarealdel, og halvparten i reguleringsplaner. Og de har vist at areal tilsvarende 200 000 fotballbaner satt av til fremtidig utbygging, anslagsvis plass til, eller gitt da plangrunnlag for 1 million ytterligere hytter. Og det som også sikkert at mange av de planene her vedtatt uten kunnskap om og forståelse av hensynene overfor klima og natur. Og det som viktig å snakke om her, det hva planvasken her? Og det jeg vil råde dere til å skille mellom rullering av kommuneplans arealdel, som jeg mener ikke en planvask, men det en lovfastsatt rutine som fortsettelsesvis skal skje hvert fjerde år, og det som ligger i planvasken, det å oppheve og endre vedtatte reguleringsplaner. Planvask definerer vi som en strategisk gjennomgang av eldre reguleringsplaner med siktemål og få et oppdatert plangrunnlag som i samsvar med dagens lovverk, dagens kunnskap og dagens politikk. Og der ligger det et kjempepotensial både for miljøet, men også for utbyggere, som kan få et mye lettere regelverk å forholde seg til hvis man da får ajourført de gamle reguleringsplanene. Og det som viktig å kjenne til når det gjelder handlingsrommet, hva kan kommunene gjøre? Og det at kommunene juridisk sett står helt fritt til å oppheve og endre vedtatte reguleringsplaner, og i sammenheng med Naturvernforbundets målsetning om å tilrettelegge for bedre natur og miljø, så handler dette om å oppheve planer som tilrettelegger for utbygging og tilbakeføre til LNFR-formålene, som da kommuneplansarealer. Og
handlingsrommet så vitt at dette kun beror på politiske prioriteringer. Og det vi erfarer at vi reiser rundt I kommunene og forteller dem dette, så var de ikke klar over det. Og veldig mange kommuner sier at vi visste ikke at vi kunne endre og oppheve vedtatte planer. Vi trodde det var planer som måtte gjelde til evig tid. Men her ligger det viktig kunnskapsbevis at kommunene står helt fritt til det. Det handler om politisk vilje. Justens rolle begrenset til saksbehandling, og rullering av kommuneplanen egentlig en god anledning da til å rydde opp I en del gamle planer. Jeg var I Larvik kommune nå nylig, de sier at de har veldig mange gamle reguleringsplaner. Jeg har vært I Namsås og sier at deres saksbehandling preges at det veldig mange gamle planer, og det sånn I alle kommuner. Og det ingen som helt har oversikt over hvor mange gamle reguleringsplaner finnes, og hvor mange av de egentlig gjennomført, og hvor mange av de ikke gjennomført, men tilrettelegger for utbygging på verdifulle naturområder. Vi trenger masse kunnskap om dette. Og den klare hovedregelen også, som vi skal komme litt tilbake til etterpå, på tips nummer to, at den klare hovedregelen at kommunene kan gjøre dette uten å komme I erstatningsansvar. Men det noen skjær I sjøen her, som kommunene må være klar over, som blant annet handler om bortkastete prosjekteringsutgifter og så videre, som de være klar over før de går I gang med en planvask. Men det helt åpenbart at planvask har festet seg som begrep, og det bevitnes blant annet av denne artiklen I kommunal rapport, der Espen Parteide viser til at vi trenger en planvask. Kommunene må tenke nytt, og de må gå inn I gamle planer og se på om de fortjener livets rett. Det utgangspunktet på dette tipset. Det der jo helt, helt, vi tar neste. Helt revolusjonerende, egentlig, at planvask så ukjent, men samtidig så viktig. Og så må jeg bare spørre, det sånn at det hvis det en kommune som har vedtatt reguleringsplaner, åpnet for hyttebygging, åpnet for boligbygging, åpnet for nye næringsparker, for noen år siden, så kan de når som helst regulere det tilbake til natur? Ja, det utgangspunktet juridisk. Når som helst, og de kan gjøre det. De trenger ikke vente på en full rulleringsprosess. De kan bare si at, vet du hva, nå har vi funnet ut at denne næringsparken her, som regulert og på en eller annen person sin eiendom, man regulert til næringsareal, men nå synes vi ikke det en god idé lenger, fordi at det for eksempel på myr eller I en gammel skog, så nå trekker vi den. Absolutt, og man trenger ikke vente til en kommuneplan skal rulleres før man tar stilling til vedtatte reguleringsplaner. Kommunene kan når som helst ta opp spørsmålet, skal vi se på den planen på nytt? Det krever politisk vilje. Altså juridisk sett så det ingenting I hinder for dette, men politisk sett så det mange hindringer. Fordi det kommunene ikke ønsker å være, det en uforutsigbar kommune som vingler det ene året vedtar det en plan som man legger penger I og prestisje I, og året etter så det nytt kommunestyresammensetning etter valget, og så opphever de den planen. Da blir det jo ansett å være en meget vinglete, uforutsigbar kommune som ikke folk har lyst til å investere I. Så politisk sett så det jo kontroversielt. Men de må vite til at juridisk sett så de full anledning til det. Men mange politikere som jeg har snakket med om dette her, de forteller at de blitt fortalt I sine kommunestyrer at det ulovlig, og at det kjempestort erstatningsansvar knyttet til å trekke tilbake gitte reguleringsplaner eller andre utbyggingssignaler. Ja, og det skyldes at man har en oppfatning om at det private aktører som initierer disse planene. Det 9 av 10 planer som reguleringsplaner som vedtatt I dag initiert av private. Og så har mange en oppfatning at da de private har rettigheter knyttet til den planen, men det en liksom feiloppfatning, altså det kommunen som eier planen. Og kommunen kan endre og oppheve den planen når de vil. Det utgangspunktet. Og det altså kommunepolitikerne som bestemmer det? Det kommunestyret. Så de kommunepolitikerne som vi velger inn, de kan gå gjennom gamle planer. Og det som viktig å ta med seg, det at planer ment å være ferskvare. Planer skal ikke ligge der I evig tid. Planer ment å kunne endres I takt med politikk, kunnskap og så videre. Men vi har et system der at dette innført for kommuneplans arealdel, som skal rulleres hvert fjerde år, ikke sant? Men for reguleringsplaner så det aldri innført noen rulleringsplikt. Og det egentlig paradoks. For da får du den situasjonen at det mange reguleringsplaner fra 50, 60, 70-tallet som styrer arealbruken I dag, I veldig mange kommuner.
Og det som for oss så det et paradoks at kommunepolitikerne tror at de ikke kan gå inn og endre dette her, for det vil kunne komme I strid med rettigheter til noen utbyggere. Det som kan være at det kan komme I strid med ønskene til utbyggerne, åpenbart. Men det jo politikerne som bestemmer dette og tar tilbake litt av eierskapet til planene. Så de politikerne som går og sier at det ulovlig, de må nok ta en runde til med å lese litt lovtekst før de kommer med sånne påstander. Og jeg kjenner godt til at det mange som sier det. I tverrpolitisk bygdeliste I Vinje kommune, så skrev de en kronikk nå om at de har blitt fortalt at alle disse urealiserte eller ikke gjennomførte planer for hytteutbygging ikke kunne gjøres noe med, fikk de fortalt. Men så har de skjønt, etter dette planvaskbegrepet har kommet opp, og vi har holdt mye kurs rundt omkring også, at de har full anledning. Kommunestyret kan endre dette, og de føler seg ført bak lyset. Og da svarer ordføreren I en kronikk I Vinje kommune at ja, ok, det greit, vi tok feil, man kan faktisk gjøre noe med dette her, men da må vi regne med at Vinje kommune kommer til å bli saksøkt herfra til måneden. Og det skal vi komme tilbake til når vi skal gå gjennom tips nummer to, mot til å si nei. Perfekt, da kjører vi videre med tips nummer to. Og det deres formulering, mot til å si nei, og du ville kanskje tilføre mot og selvtillit til å si nei, Truls, kjenner jeg deg rett. Og spørsmålet jeg vil diskutere handlingsrommet til å si nei. Og her jeg lyst til å ta opp en ting, fordi når vi reiser rundt så får vi høre at men plan- og bygningsloven jo en ja-lov, får vi ofte. Og så jeg undersøkt og forsket litt på hvor kommer dette egentlig fra? Og dette har en veldig interessant historie som ikke vi kan gå I dyb på nå, men dette skyldes en debatt I 1981, da vi hadde et miljøverndepartement som fikk gjennomslag for å lage en egen planleggingslov, skulle løsrives fra byggesaksdelen og skulle være en lov for planlegging. Og det medførte så mye motstand, at fordi motstanderne sa, men plan- og bygningsloven skal jo være en ja-lov, og vi mister jo denne ja-funksjonen hvis vi får en planleggingslov, og så videre. Og den festet seg. I et rundskriv jeg har tatt med her på dette lysverket, fra 1989, så står det helt tydelig, utgangspunktet I plan- og bygningsloven at det en såkalt ja-lov. Og så videre, Sanner sa dette I 2015, plan- og bygningsloven skal være en ja-lov. Men det både rundskrivet og Sanner sikter til her, en bestemmelse I plan- og bygningsloven, det paragraf 21-4, som sier at utbyggere har krav på tillatelse hvis søknaden I tråd med plan, og I tråd med lovens krav. Da har du rettskrav på tillatelse, og det en ja-bestemmelse. Men når du bruker formuleringen ja-lov, så smitter det over på planlegging, og det smitter over på dispensasjoner. Og vi vitne til kommuner som treffer dispensasjonsvedtak utifra begrunnelsen av at plan- og bygningsloven en ja-lov. Dispensasjon, det åpenbart en nei-bestemmelse, som kan unntas I visse, hvis to vilkår oppfylt. Og sannheten, når det gjelder spørsmålet, har kommunene rett til å si nei, så sannheten ganske brutal for en del utbyggere å oppleve, men sannheten at kommunene alltid kan si nei til utbygging. De trenger aldri å si ja, selv I de tilfeller man har 21-4, og man søker I tråd med plan. Og la meg vise hvorfor. Jeg har lyst til å gå gjennom tre situasjoner som kanskje mange kjenner seg enig I. Og det ene at man har en kommune med en kommuneplan, arealdelen av kommuneplanen, som har avsatt et område til utbygging. Og det jo I tråd med hvordan man skal bruke kommuneplans arealdel som styringsinstrument. Man skal kartlegge hvilke områder som egner seg for utbygging, så kan man konsekvensutrede det bredt I et helhetlig perspektiv, og så skal man vedta politisk at her ønsker vi at det skal komme utbygging. Og så kommer det opp da, noen år etter, et forslag fra en privat aktør om reguleringsplanen, som I tråd med kommuneplans arealdel. Da tror veldig mange kommuner at de nødt til å si ja til reguleringsplanen. Mm. Sannheten at kommunen når som helst, både I planprosessen, kan si nei til dette initiativet og forslaget. Selv om det I tråd, helt I tråd med kommuneplans arealdel til å sette opp de konteinerne vi ser, og nå søker de om å få et permanent kryptosenter der. Kommunen lurer på, må vi si ja? Ja, mange sa det, at ja. Følger oss 1-4, det I tråd med formålet. Vi må si at I kryptosenteret, det I tråd med næring. Men da nedla de midlertidig forbud. De blir kjent med at det mulig, og det betyr at nå får de tid på seg til å tenke nytt. Og da kan de endre planen til for eksempel LNF, og da
kan man ikke bygge i tråd med søknaden. Så dette viktig at kommunen klar over. Og det viser at kommunene aldri må si ja til utbygging. Dette jo dette også magisk, et magisk trylleformel egentlig for kommunepolitikere til å ta kontroll. Og så lurer jeg på, det litt sånn at det forskjell mellom kommuner? Altså stikkordet der jo måtte også mot og selvtillit. Ja, altså, det sånn at måtte kommuner med mye press tøffere på å bestemme selv enn kommuner med mindre press? Det jo åpenbart, og det store geografiske forskjeller selvfølgelig, og ikke minst forskjeller mellom kommuner med få innbyggere og mange innbyggere, og kommuner som helt avhengig av vekst og næring, de vil jo synes det mye vanskeligere å si nei, selvfølgelig, men dette handler om politikk igjen. Det vi opptatt av, det at kommunen skal vite at de kan, ja. Og så får politikerne diskutere om de vil. Og ved at de vet at de kan, så tenker jeg at da får de vel økt selvtillit til å kunne prøve å si nei. For det som farlig når de blir fortalt at de ikke kan si nei. For det opplever vi alt for mye. Og det feil. Ja. Og da tenker jeg at hvis de vet at de kan, så kan de begynne å diskutere det på riktige premisser. For det vi opplever at kommunestyrer sitter og diskuterer om de kan eller ikke. Og da får de ikke diskutert som virkelig avgjørende, om de skal eller ikke. For da har vi jo en sånn... Selvfølgelig dispensasjoner. Når det kommer søknader om dispensasjon, så det vel ganske opplagt at de kan si nei til å behandle det? Dispensasjon et fjerde situasjon, ja. Og den kan vi bare si at ingen har rettskap på dispensasjon. Nei. Det står i forarbeidene, og det betyr at selv om lovens vilkår er oppfylt, så kan kommunen alltid si nei. Ikke sant. Mm. Og så har vi jo da en sånn ganske aktuell sak, nå kommer jo vindkraftutbygging inn i plan- og bygningsloven. Mm. Det skal behandles etter plan- og bygningsloven, og krever da en reguleringsplan for at man kunne så søke konsesjon til vindkraft. Hvis det et vindkraftselskap som kommer til en kommune og sier at vi har laget en reguleringsplan for vindkraft her, og vi vil at dere skal behandle den sånn at vi kan få en full belysning av konsekvensutredning og det ene med det andre, og kommunens store flertall og høringsrunder og sånn på den. Må kommunen sette i gang en sånn prosess? Og det her snakker du om regler som ikke blitt vedtatt. I dag så har ikke kommunen noe saying når det gjelder vindkraftanlegg, fordi det blir tatt ut. Men ja. Så ligger det et nytt forslag her, som var høring på i Stortinget for en uke siden. Og der det jo snakk om å gi kommunene kontrollen tilbake, gjennom en områderegulering. Ja. Og det ligger jo i det at kommunene også kan si nei. Men kan de si nei til å i det hele tatt behandle forslaget om områderegulering hvis det kommer fra et kraftselskap? Og der må jeg innrømme, Truls, at jeg ikke har gått i dybden på akkurat disse reglene. Men det som sikkert at kommunen skal ha muligheten til å stanse. Hvis dette kommer til å følge samme prosess som plan- og bygningsloven i dag, så aldri kommunen forpliktet til å ta opp en sak til behandling en gang. De kan alltid si nei, dette i strid med den politikk vi ønsker å føre. Og det vel litt av begrunnelsen for å gi kommunen med mer myndighet, at man skal ikke starte prosesser som uansett kommunen vil si nei til. Og det sparer både utbyggerne og kommunen for tunge saksbehandlingsprosesser. Nettopp. Så plan- og bygningsloven ikke en ja-lov, det en kommunal bestemmelseslov om både ja og nei. Plan- og bygningsloven en tja-lov, og det kommer an på politisk vilje til enhver tid, kan du si. Da det veldig bra. Vi går videre til neste punkt, som da vilkår og bestemmelser og andre ting man kan legge inn i områdereguleringen. Ja, eller det, jeg tolker dette som, Truls, det når du setter vilkår, så tenker jeg at det handler om å sette vilkår om å ivareta natur som en del av et prosjekt om å bygge. Det det sånn jeg tolker vilkår. Vilkår betyr jo at man tillater noe, men det skjer på visse betingelser. Man tillater at det skjer et inngrep her, men da skal det restaureres der, eller man tillater at man kan bygge en hytte der, men da skal det legge til rette på allmennhetens ferdsel forbi. Dette typisk avbøtende vilkår som har lange tradisjoner i norsk rett. Når det gjelder plan- og bygningsloven og kommunens styringsmulighet etter den, så skjer det primært gjennom arealplaner, og da bruker man ikke begrepet vilkår. Da bruker man begrepene arealformål og planbestemmelser. Arealformål jo en slags markering av hva som lov og ikke lov, mens bestemmelser har på mange måter likhetstrekk med vilkår, for den sier mye mer detaljert hva slags høyde som tillatt, eller hva slags arealbruk som tillatt innenfor en arealkategori, og så videre. Og bruk av arealformål og bruk av planbestemmelser beror også på et planfaglig og politisk skjønn. Altså, det vi pleier å si at plan- og bygningsloven, plandelen i hvert fall, en prosesslov.
den snakker om saksbehandling, men overlater til politikerne å bestemme hvordan arealene skal eller ikke skal brukes. Og det viktig å ta med seg, så hvis man har hele tiden tenkt at det litt skummelt, fordi da kan kommunen bare bygge ned alt, men snur vi litt på det, så hvis kommunen velger at det her skal bevares, så det lokalpolitikk som har meget begrenset overprøvingsmuligheter. Da skal statsforvalter legge stor vekt på lokale selvstyre. Det vanskelig å se at det kommer innsigelse på vernet, så det kontrollvirkemidlene kommer ikke, og sivilombudet og domstolen kan ikke overprøve beslutningen. Så det som man har ofte tenkt, at vi må ha mer kontroll, det har en fordel hvis du fra miljøsiden, da, natursiden, at det betyr at hvis kommunene treffer beslutninger om natur, så det vanskelig å overprøve det. Så det speilvendingen som gjør at det ligger mye håp i det lokale selvstyret også, hvis de bruker disse virkemidlene. Og det kan vi gjøre gjennom plan- og bygningslovens plansystem. Her kan vi sette detaljerte krav til hvordan arealbruken skal være av hensyn til naturen. Hvis man ser på bestemmelsene som jeg nevnte på dette lysarket, så ser vi at den har såpass vid ordlyd med hensyn til hva det kan gis bestemmelser om, at det kan romme veldig, veldig mye. Når det gjelder kommuneplansarealer, kan det sette generelle bestemmelser, eller bestemmelser knyttet til LNF-områder og så videre. Når det gjelder reguleringsplaner, så det kun lov til å sette bestemmelser om bruken innenfor reguleringsplanens område. Og hvis du skal snakke litt rettspolitisk her, så det kanskje en svakhet med systemet, fordi det hadde vært fordel også om man kunne utvidet muligheten til å sette krav også utenfor planområdet. I dag kan du sette krav innenfor kartet for å ivareta hensyn utenfor planområdet, men du kan ikke sette krav om for eksempel at her lov til å bygge, det reguleringsplanens areal, men du må restaurere den dammen som ligger 3 kilometer borte. Det gir ikke plan- og bygningsloven hjemmel til i dag. Så vi litt kritiske til bestemmelser om økonomisk eller økologisk kompensasjon, restaurering. Ikke kritiske til det, men vi kritiske til om dagens lovverk gir egentlig grunnlag for det. Så her mener vi at det vil skje en liten lovendring for at dette skal kunne gå igjennom. Det arealplaner. I dispensasjonsvedtak, og det gis jo mange dispensasjoner, det øker jo hvert år, i strandsonen også, og da det et poeng at kommunene står helt fritt til å sette vilkår knyttet til dispensasjoner. Det brukes for lite. Kommunene kan si at ja, dere kan få dispensasjon til å bygge, men på det og det og det og det vilkåret. Og det betyr ikke at utbygger må følge det, kan du si at men da vil jeg ikke bygge her, for det blir så lite igjen av det en ønsker, men det har de muligheten til. Det beror også på politisk skjønn. Så det betyr også at de vilkårene skal meget mye til for at det kan overprøves rettslig. Det to begrensninger. Vilkårene må være saklige i forhold til det som gis, og det må ikke være uforholdsmessig tyngende i forhold til tillatelsen som gis. Men i byggetillatelser så det meget lite handlingsrom. At du, et tommelfingerregel som jeg har skrevet helt nederst der, det som ikke fastsatt i plan, kan heller ikke bestemmes ved tillatelser. Bortsett fra plassering av bygg, samt noe om arkitektonisk utforming. Så summa summarum, i plan så har kommunene kjempevide handlingsrommer til å sette det dere kaller vilkår, eller jeg kaller planbestemmelser som fungerer som vilkår, det samme eller dispensasjoner, men i liten grad i den enkelte tillatelse. Så man må tenke på det fenomenet, må man tenke på helst som vanlig i forkant. Man må tenke på det i planprosessene. Men, det for sent å tenke på det når tillatelsen skal gis. Men for nå har vi snakket mye om den selve, la oss si, byggesonens vilkår og bestemmelser. Og jeg har jo hørt, ikke sant, i reguleringsplaner så kan man jo sette hvilken farge det skal være på murstein, og man kan gjøre mye sånn. Veldig detaljert. Men, og nå kan man da gjøre det samme overfor natur. På en måte, det er vide bestemmelser. Men kan man for eksempel da, kan man for eksempel si at i denne kommunens eller skogområder i denne kommunen, eller det og det fritidsområdet, eller det og det naturområdet, så skal man ikke kunne drive flatehogst, for eksempel? Det en sånn bestemmelse eller vilkår man kan sette ut fra det samme tankesettet? Og det jo det som interessant med husen, fordi vilkårene, eller lovens formulering, så vide. Det står vilkår for bruk av arealer, og det rommer så enormt mye. I kommuneplansarealer kan du sette vilkår for bruk av arealer. Og det kan jo romme for eksempel dette med å gripe inn i sektormyndighetenes virksomhet, eller gripe inn i sektorvirksomhet som skognæringen, som akvakultur, og som veiutbygging, energiutbygging osv. Og det som kommunene også kan gjøre er å sette grenseverdier for tillatt utslipp,
som også direkte hjemlet, men det kan vi gripe inn i tillatelse som gitt etter akvakulturloven eller forurensningsloven og så videre. Og da får du denne kampen om arealene mellom sektormyndighetene, mellom kommunene og så videre, og der man hele tiden litt på usikker grunn, og vi har hele tiden saker som kommer opp, både til departementene for tolkning, men også til domstolene, om landbruksveier reguleringspliktige og så videre, fordi dette litt ukjent terreng. Men jeg vil oppfordre kommunene til å prøve seg litt fram, og ikke være forsiktig der, fordi det helt uttalt, helt uttrykkelig, at plan- og bygningsloven skal være den arena hvor beslutning om arealbruk treffes, og at sektormyndighetene skal innordne seg etter planleggingen, og da må også kommunene bruke planleggingsverktøy fullt ut. Og det leder egentlig veldig fint over til det siste punktet, Truls, for det kaller dere verneområder til lands og til havs, og det handler om egentlig to ting. Det handler om kommunenes mulighet til å vareta naturen selv gjennom plansystemet, og kommunens mulighet til å fremme forslag om vern. Og det jeg leser deres tips om jo det mer til siste, at kommunene kan gå og si at vi ønsker at området skal vernes, men da blir det en forslagsstiller til statsforvalter og til Miljødirektoratet. Men mer spennende egentlig, hvilke muligheter har kommunen selv? Og der har de vide fullmakter, det har vi vært igjennom. De kan avsette områder til, og her det ikke lov til å bygge, med hensynssoner, med bestemmelser om hvordan arealbruken skal være. Og de har et bredt spekter av virkemidler i plan- og bygningsloven for å ivareta naturen gjennom planlegging. Men, og det kommer et men, planlegging ferskvare, Truls. Så hvis en kommunestyr i dag sier at her skal vi bevare alt og restaurere og fikse, og så kommer det nytt kommunestyre, så kan de oppleve det igjen. Ikke sant? Så vern gjennom plan- og bygningsloven ikke et sterkt vern. Det mye sterkere vern gjennom naturmangfoldloven. Så hvis et kommunestyre sier at, vet du hva, vi har lyst til å bevare dette, men dette så viktig at vi foreslår at dette vernes etter naturmangfoldloven, så vil de på en måte gi fra seg en del av myndigheten over det området, og det har de muligheten til å gjøre, selvfølgelig. Men det sitter nok litt langt inne, og derfor fant jeg fram denne overskriften her, at null vernet natur i flere kommuner, dette primært i nord i landet, men som ikke helt ser hvilket incitament kommunene skal ha for å foreslå at deres arealer skal vernes. Det betyr jo at de mister litt kontroll over egne arealer, som kan være litt i strid med den lokale selvstyretankegangen. Sånn som vi har tenkt på dette her med vern, jo at kommunene da, det viktig at kommunene forstår at de har et oppdrag og også være med å oppfylle naturavtalens mål, for eksempel om 30% vern i Norge. Da tenker jeg, da må jo kommunene med, hvis vi skal klare å nå det målet, foreslå noe på egen hånd, enten som kommunalt vern, eller som statlig vern, eller som en stig i den retningen. Ja. Og så har vi jo da mulighet selvfølgelig på land, som du har sagt, men så vidt jeg forstår, så har kommunene også muligheter til å etablere mer eller mindre beskyttet områder i sjø. Ja, altså du har seks arealkategorier i kommuneplans arealdel, og en av de for sjø. Og der kan de fastsette at, og det som også viktig å ta med seg, det at plan- og bygningsloven sier at kommunen skal ha en arealplan som dekker hele kommunens område. Og det omfatter også sjøen. Men sjøen har litt sånn gått under radaren til veldig mange kommuner, så tenker de, ja, sjø er sjø. Men her ser man jo at det er blitt så viktig å tenke kommuneplans arealdel som funksjon for styringsmiddel i sjø. Og kommunen kan gå inn og regulere dette nok så detaljert ved å fastsette områder med hensynssoner, med bestemmelser og så videre, som legger premissene for hva som er tillatt i sjø i mye større grad enn det som er tradisjon i dag. Handlingsrommet ligger der. Verktøyen ligger der, det må bare brukes, og det kreves politisk vilje. Og i sjø så er det en viktig sak om man skal regulere plass til oppdrettsanlegg, for eksempel. Mm. Som jeg har skjønt det har vært mye konflikt om i en del kystzoneplaner, særlig i Nord-Norge. Mm. Men også da hvor noen har lagt da bestemmelser på de oppdrettsanleggene og sagt at vi kan regulere dette arealet til oppdrett hvis vi har dette arealet til vern. Men oppdrettsanlegget skal være nullutslipp. Ja, kjempespennende. Og det, da tar kommunen litt eierskap til prosessene. Og det det vi prøver å vise at de kan. De kan si at vi setter premissen om dette her, og vi ønsker at det skal være nullutslipp. Men det de kan risikere da, det at ingen aktører ønsker å etablere seg i den kommunen. For de sier at det urealistisk med dagens teknologi, eller det vil koste for mye og så videre. Så det risikoen kommunen tar.
Men da setter de kanskje med, de ønsker kanskje andre type aktører enn de som har vært, der ute I dag, og så videre. Det som man må vite at kommunene har muligheten til å sette en også klare krav til alle typer virksomheter, men da må de bruke det verktøyet de har, og det plan- og bygningsloven. Fantastisk. Da vi gjennom de fire punktene. Det siste punktet var da verneområder til lands og til vanns, og så har vi da mulighet til å ta, hvis vi har fått inn noen spørsmål via systemet, enten til Nikolai eller til meg eller til andre som I møte, så kan vi, kan Pernille kanskje nevne de, og så skal vi begynne å dele mikrofon, skal vi se, sånn, og da må du få den, og så kan vi dele til andre, sånn, da jeg spent på om du kommer til Sånn, prøv å sette meg her. Det ikke sikkert dere. Men du, ja. Mange. Vi tar noen av dem, så ser vi hvor langt eller kort dere får svart. Et viktig spørsmål her. Hvor sterk naturmangfoldloven I forhold til planverk og gjennomføring av tiltak? Altså, vi har jo mange lover I Norge og planverk og reguleringsplaner og ja. Ja, og det et veldig godt spørsmål, veldig vanskelig å besvare, fordi man snakker om hvor sterk en lov I forhold til en annen lov, så det ofte hvor sterk en bestemmelse I forhold til en annen bestemmelse og så videre. Så det vanskelig å si noe styrkeforhold her mellom lovene, men det som vi kan si at plan- og bygningsloven den loven som skal være arenan for hvordan arealene skal brukes og ikke brukes. Det inkluderer utbyggingslover, sektorlover, men det inkluderer også naturmangfoldloven. Det som spesielt med naturmangfoldloven, det at den har bestemmelser som gjør at planmyndighetene, eller planlegging etter plan- og bygningsloven, skal skje på grunnlag av vurderinger av naturmangfoldet. Det prinsippene I 8-12, så gjør naturmangfoldloven til en sterk lov på det punktet. Men så har du områdevern etter kapittel 5 I naturmangfoldloven, som innebærer at det settes egne forskrifter som hva som lov og ikke lov. Og det kan man ikke trumfe med utbyggingstiltak eller planer for utbygging, reguleringsplaner og så videre. Så det vernet nok så sterkt, men så har du jo fem ulike eller seks ulike typer vernekategorier I naturmangfoldloven, og det ulike grader av hvor sterke disse vernene Hvis du bruker naturreservat som et utgangspunkt, så det ikke mye en kommune kan tillate av virksomhet innenfor det, for det I strid med forskriften etter naturmangfoldloven. Ja, og vi har jo saker der man forsovet ser at til og med det går an å si nei til en dispensasjon til å gjøre noe I et naturreservat, ja. Hvis man tar saken videre opp. Og der reiser du egentlig et veldig interessant spørsmål også, fordi hvor sterkt vernet da? Når det vernet, altså 17,3% av Norges areal vernet I henhold til naturmangfoldloven. Hvor sterkt dette? Og naturreservat det sterkeste vernet vi har. Men vernet ikke sterkere enn at du en kan gi dispensasjon, men dispensasjon forutsetter at to rettslige vilkår oppfylt, kan oppfylles fullt ut, og der sier Miljødirektoratet og domstolen også sagt at nei, dere kan ikke gi dispensasjon til å bygge, fordi vilkårene ikke oppfylt. Da har du den andre muligheten, da endrer vi forskriften, som du gjorde I Sørdalen Naturreservat, og tillater plukking av bær og sopp og bygging av 420 kW kraftlinje, og vi kan oppheve hele vernet. Så det ikke sterkere. Hvis man skal få mer forpliktende vern der, så må det være regler som sier at det Stortinget eventuelt som kan endre eller oppheve verneforskrifter. Det hadde vært en interessant utvikling på det hele. Jeg tenkte stille deg et spørsmål til, så nå snakket jeg å gåre. Men det går bra. Ok. Vi har flere spørsmål her. Et av dem handler egentlig om Bane NOR. Og som da gikk inn og ville bygge et dobbeltspor et sted, og man havner da I en sånn her take it or leave it situasjon, der kommunen har en stor og statlig ofte aktør som kommer inn og litt fleksible. Og dette høres jo veldig kjent ut for meg, men da ofte med nye veier eller statens veivesen, som også kan ha en tendens til å ville bygge veien der de vil bygge veien. Du kan si det slik, at jeg pleier å si at det kommunene som bestemmer hvordan arealene skal og ikke skal brukes, sier alltid. Og så noen som uenig I det, for de sier at av og til kommer det jo statlige tiltak, og det som det viktig, hvis staten vil,
så har de muligheten til å overkjøre kommunene. Alltid. Og det viktig å kjenne til at vi har paragraf 6-4 som sier at staten kan vedta en statlig plan som går foran kommunene sin planlegging. Og det er et virkemiddel som blir beholdt også i vindkraftsaker etter ny lovendring. Jo, du snakker om konsesjonen ikke kan gjøres til statlig plan, men her er det snakk om at det kan være statlig plan gjennom kommunaldepartementet som kan gjøre dette, muligheten for det. Og det er viktig å kjenne til at staten vil alltid ha det siste ordet i sånne arealspørsmål som gjelder nasjonale interesser. Bane Nord eller utbygging av veier, jernbane, store energianlegg, det trumfer det lokale selvstyret. Og dette er jo tegn på at kommunepolitikerne vil jo gjøre det som er det beste for deres innbyggere, og det er ikke alltid det er best for deres innbyggere at det kommer et nasjonalt tiltak som skal forsyne hele landet med behov. Selvfølgelig, deponisaken er jo et kjent eksempel på det. Not in my backyard-prinsippet kommer inn med full tyngde, men der har altså plan- og bygningsloven lagt opp slik at hvis det er statlige interesser, så tromper det alt. Men så har vi jo eksempler da, for eksempel så følger i E16-saken tett, altså mellom Kløfta og Kongsvinger, den veien som planlegges der, og der har vi sett at liksom, kommune etter kommune har sagt nei, men faktisk ikke over vår matjord, eller gjennom vår viktigste natur, og så har de da klart å backe hverandre, ja. Og da begynner det å bli sånn at du kanskje ikke nødvendigvis får en statlig plan, innan likevel. Ikke sant, og det er ikke sånn at statlige myndigheter ikke hører på kommunene. Nei. De legger meget stor vekt på hva kommunene selv ønsker, og de prøver selvfølgelig å finne løsninger som er til beste for lokalinteressene hele veien. Men av og til så er det umulig, for eksempel flytoget, der krevde Lillestrøm kommune at det skal ligges i tunnel hele veien. Det ville kostet x antall milliarder ekstra, og da sa staten det må legges på åpent land. Ja, det er topp. Du snakket litt om vindkraft nettopp, og jeg har et godt spørsmål som handler om vindkraft, men for så vidt også er mer generelt. Hvis det er gitt tillatelse til utbygging av et vindkraftanlegg et sted, men arbeidet ikke blir påbegynt av utbygger, kan man trekke tillatelsen tilbake? Ja, det er jo et spørsmål om altså gjennomføringen etter dispensasjon, som er en treårsfrist. Du hadde den saken der de aksjonistene stanset anleggsarbeidene på vei inn den siste dagen etter for treårsfristen løp ut, og så videre. Og der er det jo slik at den fristen, det gis jo en igangsettelsesfrist, og hvis ikke den følges opp, det settes i gang innen den fristen, så trenger de ikke å trekke tilbake, for da er fristen utløpt. Og det gjelder jo egentlig enten det er en vindkraftanlegg, eller om det er garasje du vil bygge, sant? Ja, og så vet ikke jeg helt hvordan dette skal løses med nye regler, men så vidt jeg skjønt, så er det ikke noen forskjell der på frist. Og det er viktig, fordi dette kan jo skje nye ting. Teknologien går i rasende tempo, så den tillatelse som ble gitt for 3 år siden kan være litt utdatert allerede nå. Hvor mange steiner må du ha lagt opp på hverandre for å ha... Ikke sant. For å starte å bygge det. Nei, altså det er jo også et spørsmål, men det handler jo om hva er det de uttalte i den saken, at det må være noe mer enn symbolspade i jorden, altså, for å kunne sette i gang. Anleggsmaskinen må være på plass, det må være en reell igangsetting. Ja, vi har et spørsmål egentlig fra tidlig i presentasjonen om planvask. Ja. Du knytter planvask opp mot rullering av kommuneplanens arealdel. Nei. Nei. Det er det jeg prøvde å si, at rullering, altså ja. Planvasken, rullering av kommuneplanens arealdel er ikke det vi kaller planvask. Men hvis jeg forstår innsiden her riktig, så er jo da spørsmålet at rullering kan være en egnet arena. Er det ikke det vi snakker om? Ja, eller, det er et spørsmål her som egentlig handler om, burde man legge til planstrategien som kommunene pålagt i lov å veta for kommende periode, innen et år, burde man ha planvask som en obligatorisk aktivitet? Ja, kjempegodt poeng, og jeg kunne gjerne snakket mer om dette her, men dette er jo strategien til kommunene, ikke sant? Og de kan jo løfte opp det, det krever jo ikke veldig mye politisk diskusjon, og bli enig om at vi ønsker å igangsette en planvask. Og i strategien så er det en lavterskel på å ta en ting, og det er utrolig viktig at det løftes fram der, for det legger jo føringer for det arbeidet skal gjøres. Mm. Og så la oss si, du har en kommune, nå er det veldig mange kommuner som rullerer og kommer planvedtak i kommuneplansarealer nå for å siste fotavtrykket før de går til valg. Ikke sant?
Og så kan du stille spørsmål, det heldig at disse politikerne siste gjør å vedta kommuneplanens arealdel, og så kommer det et nytt kommunestyre inn til høsten, og så har de kanskje helt annen politikk. Dette kan vi diskutert. Men det som interessant nå å se, ok, det fire år til vår kommuneplan skal rulleres. Vi fastsetter i planstrategien at i løpet av de fire årene så har vi et mål om å halvere antall reguleringsplaner i vår kommune. Utrolig kult mål. Og det behov for i veldig mange kommuner. Oslo kommune har 6000 reguleringsplaner, Larvik 850, Namsos 690. De kan halveres. Og i det ligger det to ting. Det ene at det veldig mange reguleringsplaner i byer som ikke svarer med dagens plan- og bygningslov, så det skaper kjempeutfordringer når du skal bygge på de eksisterende bebyggelse. Og du har det andre, som dere opptatt av, du har veldig mange reguleringsplaner som åpner utbygging som ikke gjennomført. Dette kan man ta i en planvask, og så får man halvert antall reguleringsplaner, man får en mye mer oppdatert ny kommuneplans arealdel. Og jeg tror jeg snakket jo litt om det, men det noe med at planlegging i 100 år i Norge har handlet om rullering av kommuneplan, og hele tiden vedta nye reguleringsplaner. Så det ingen som har sett på, hva skjer nå? Nå har vi, 85 000 reguleringsplaner i Norge på landsbasis. Det ingen som, de bare på lag, på lag, på lag, på lag, på lag. Nå må vi begynne å rydde opp i dette her. Og et veldig årete mål at vi må kunne løpe av en periode innen 2030 for eksempel, kunne halvere antall reguleringsplaner i Norge. Og det ideelle at ingen reguleringsplaner eldre i sin beslutningsform enn 10 år. Og da skal jeg fortelle deg en litt artig ting. Det at i plan- og bygningsloven på paragraf 12-4 fjerde ledd så står det at hvis det skal gis tillatelse på grunnlag av en plan som eldre enn 10 år, så plikter kommunen å sørge for et oppdatert kunnskapsgrunnlag før det gis tillatelse. Det en litt sånn skjult hjemmel, som ikke veldig mange kommuner kjent med, men det betyr at hvis planen eldre enn 2013, for det 10 år siden, ja, så de nødt til kanskje, ikke nødvendigvis sette i gang med en ny konsekvensutredning, men de nødt til å innhente ny informasjon. Hva betyr det egentlig at den planen ligger på delvis på myr? Eller hva betyr det for den matjorda? Den informasjonen skal komme frem, og den skal kunne diskuteres, og da kanskje ser man den planen med litt nye øyne, og man nedlegger et midlertidig forbud. Ja, for dette med bygging på myr jo et felt der det har skjedd noe på 10 år, og bevisstheten der ute, Truls, klarte jo til og med å få en direktør i et veiselskap til å si på direktesenter at vi bygger ikke på myr, det gjør de jo da, men det åpenbart at forståelsen av at dette egentlig ikke noe vi burde gjøre, den har kommet men kanskje ikke i gamle... Jeg som har jobbet med miljørett i 15 år, var heller ikke før nylig kjent med myras verdi for natur. Ikke sant? For dette kommer klima. Opp. Ikke sant? Klima, natur. Kjempeviktig. Og det betyr jo at hvor mange planer vedtatt uten kunnskap om myrens betydning? Og det må jo være 98% av alle reguleringsplaner, fordi det såpass nytt. Og det betyr jo at de planene må kanskje ses på med nye øyne. Ninas undersøkelse av de 200 000 fotballbanene som avsatt i ny utbygging, så var det vel 10-11% som ligger på myrområder. Og da har man antagelig veldig sjelden stukket en veldig lang stang ned i myra, som man jo trenger for å finne noe ut om hvor djup myr dette egentlig, og den slags. Og hvis planen eldre enn 10 år, som veldig mange av de så plikter kommunen å gjøre det. Og hvis de gir tillatelse på grunnlaget uten å gjøre det, så kan den tillatelsen være ugyldig, fordi saken ikke tilstrekkelig opplyst, som forvaltningsloven paragraf 17 krever. Og da det viktig at de kjenner til regelverket på dette her. Og så det viktig også å tenke at hvis de nå skal gå inn og se på disse planene som ligger på myr eller på dyrket mark og så videre, så det viktig at de kjenner til det vi har snakket om i punkt 1 og 2 i dag, og kjenner til at de kan gjøre det, og at det handler om å ha mot og selvtillit til å si nei hvis de vil det. Og ha diskusjonen om hva man skal gjøre, og ikke diskusjonen om hva man kan. Ja, og ikke sitte og diskutere hva som riktig jus her, for det alt for ofte lokalpolitikere sitter og diskuterer hva loven egentlig sier, og det de egentlig diskuterer da, om de skal følge loven eller ikke. Burde de bare spørre dere? Nei, de burde spørre administrasjonen. Det svart. Og de burde lytte til administrasjonen. Jeg har et par spørsmål om hav eller sjø. Og det handler blant annet om i sjø, hvor langt ut strekker den kommunale muligheten til vern seg? Innenfor kommunens grenser. Uansett hvor djupt det er? Nei, kommunen skal ha en arealplan for hele kommunen. Og det står jo i loven i kapittel 11. Det betyr at kommunen skal lage en arealplan som omfatter alt areal som omfattes innenfor kommunens grenser.
Planen bygningsloven gjelder en nautisk mil utenom grunnlinjene, og hvis grensene går lenger enn det, det, vet, det ikke så god på geografi og sånne ting, men da gjelder i hvert fall planen bygningsloven ut til, til grensen til der kommunegrensene går. Ja, ja. Nettopp. Og kan man det som er utenfor der da, forresten? Da kommer du inn på et meget dypt, da jeg på dypt vann selv. Neida, men der kommer du inn på veldig mye interessante spørsmål. Naturmangfoldloven gjelder 12 nautiske mil utenfor, og den grensen jo satt bevisst for ikke komme innenfor petroliesektoren og så videre. Men her kommer det inn med ny avtale, naturavtale, men også ny havavtale i verden og så videre. Her kommer det til å skje endringer, så det helt opplagt. Og det en som spør om Naturvernforbundet kan være initiativtaker eller søker for vern I sjø, hvis det et område som altså kommunen ikke eier eller styrer over, eller ikke en kommune eier eller styrer over. Men det må det som dere svarer på, om dere kan være initiativtaker. Alle kan være initiativtaker I det der. Det som jeg ikke fikk snakket om, som jeg hadde på det siste lysarket jeg hadde, det var at vi har noe som heter frivillig vern I Norge. Men frivillig vern knytter seg bare til skogbruket. Og hvorfor det ikke mulig med frivillig vern innenfor andre strandzonen? Hvorfor det ikke mulig med frivillig vern I villreinområder? Og jeg snakker med grunneiere som eier arealer for villrein, som sier at vi ønsker frivillig vern, men vi har ikke muligheten til det. For det bare skogbruksnæringen som har den særordningen. Og der må vi begynne å se på mulighetene for dette. Fordi det plutselig veldig mange som ønsker vern. Og der, om det noen som ser på som har å gjøre med statsbudsjettforhandlinger, som, eller altså revidert, som foregår nå,